Syns du det er vanskelig å få sove noen ganger? Særlig babyer trenger litt tid for å roe seg. Da er det greit å kunne en voggesang. Kanskje pappen eller mamma de pleier å synge en godnattsang for deg om kvelden når du skal legge deg? Det er noe foreldre gjør for ungene sine over hele verden. Det er veldig trygt og godt å høre stemmen til noen du er glad i når du skal roe deg ned. Nå skal du få lære en voggesang som kanskje du kan synge for noen som du er glad i. Nå skal den liten få sove så søt. Vogga står eie til bone. Der skal den ligge så vart og så bløtt. Trygt kan de sove de bone. Så ro, sova så søtt. Guds engel tar vare på bone. Nå skal du få lov å synge den sammen med meg. Og da tar vi setning på setning. Jeg synger først, og så synger du etterpå. Ok? Nå skal den liten få sova så søtt. Nå skal den liten få sova så søtt. Vogga står eie til bone. Vogga står eie til bone. Der skal den ligge så vart og så bløtt. Der skal den ligge så vart og så bløtt. Trygt kan de sove de bone. Trygt kan de sove de bone. Så sova så søtt. Så ro, sova så søtt. Guds engel tar vare på bone. Guds engel tar vare på bone. Godi-da-da-da-da-da. I folkesang så bruker vi noe som vi kaller for konsonanttrykk. Det vil si at vi presser ned konsonantene i stedet for å synge ut på vokalene. Det er litt vanskelig å forstå, og derfor er jeg nødt til å forklare deg det. Og jeg skal ta utgangspunkt i den sangen som jeg akkurat har lært deg, og i den første setningen. For der står det «Nå skal en liten få sove så søtt», og det ordet «skan», som også betyr «skal han», der er det et sånt konsonanttrykk. Nå skal du høre. Nå skal den. Der er konsonanttrykket. At det er trykken i enden. Nå skal den. Hvis jeg ikke skulle ha gjort det, så hadde jeg sunget en lang A. Nå skal den. Hører du forskjellen? Men vi skal synge. Nå skal den. Da synger vi sangen sammen til slutt. Og så har vi konsonanttrykket i tankene. Nå skal den liten få sova så søtt. Vogga står eie til bone. Der skal den ligge så vart og så bløtt. Trygt kan de sova de bone. Så ro, sova så søtt. Guds engel tar vare på bone. Sanda i da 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 da.